Så vi skal begynne å snakke om kvadratrøtter i første omgang, og så skal vi snakke litt om røtter av høyere orden etter det. Så en kvadratrot, det er vi kanskje kjent med, det skrives på denne måten. Så vi kan for eksempel ha kvadratrota av 4. Og det vil være det tallet som, hvis du ganger det med seg selv, blir lik 4. Så det vil være 2. Og det er fordi 2 ganger 2 er lik 4. Og du kan også skrive det som 2 oppe i de andre er lik 4. Så kvadratrota av 4, det er det tallet som vi opphøyer i andre for å få 4. Og en kvadratrot, det er egentlig bare en potens. Så kvadratrota av 4, det er faktisk det samme som 4 opphøyd i en halv. Og vi kan jo tenke litt på det, fordi 4, det er jo det samme som kvadratrota av 4 gange kvadratrota av 4. Fordi det her blir jo da 2 gange 2, ikke sant? Så vi kan jo se på det her som 4 opphøyd i en halv gange 4 opphøyd i en halv. Og så, hvis vi bruker potensregler som sier at a opphøyd i b gange a opphøyd i c er lik a opphøyd i b pluss c, så vil vi da få 4 opphøyd i en halv pluss en halv. Og 4 opphøyd i en halv pluss en halv, en halv pluss en halv, det er jo 1. Så vi får 4 opphøyd i første, som bare er 4. Så det her var bare for å demonstrere at det her funker fordi kvadratrota er eksponenten en halv. Men en kvadratrot, det er alltid et positivt tall. Og da mener jeg ikke at det tallet her må være positivt. Det er jo et annet argument. Men det jeg mener er at rota av 4, noen vil jo si at det er lik minus 2. Fordi minus 2 oppi de andre er lik 4. Og det er et greit argument. Men når vi tar kvadratrota av noe, så er det er definert for å være den positive, det positive tallet som opphøyes i andre for å få 4. Så det betyr at når du skal velge mellom enten 2 eller minus 2, så skal du alltid velge det positive tallet, fordi en kvadratrot, det er rett og slett et positivt tall. Og det betyr at kvadratrota av 4, det er lik 2, og kvadratrota av 4 er ikke lik minus 2. Så det er bare sånn vi har definert kvadratrot. Men når vi løser ligninger, når vi løser ligninger som for eksempel x i andre er lik 4, så finnes det allikevel to løsninger her, for det finnes to løsninger som kan opphøyes i andre for å få 4, og det er jo 2 og minus 2. Så her må vi uansett sørge for at når vi tar kvadratrota på begge sider her, så blir vi jo kvitt den eksponenten. Så vi får pluss minus kvadratrota av 4, som da blir lik pluss minus 2. Så den har faktisk to løsninger, men når vi snakker om det tallet her, så er det alltid positivt. Og det er derfor vi må huske å få med den pluss minus her, fordi minus 2 er fremdeles en løsning på denne ligningen. Så jeg håper ikke det var veldig forvirrende. Men det vi kan snakke om er jo grunnen til at vi tar kvadratrota på begge sider når vi har x i andre er lik 4. Så når vi har x i andre er lik 4, grunnen til at vi tar kvadratrota her for å bli kvitt den eksponenten, det er jo fordi at hvis vi tar kvadratrota av x i andre, så er jo det det samme som x i andre opphøyd i en halv. Og hvis vi bruker vanlig potensregning, så får vi da x opphøyd i 2 gange en halv. Og 2 gange en halv, det er 1. Så det er grunnen til at vi tar kvadratrota for å bli kvitt x opphøyd i andre. Så det med å ha en brøk som eksponent, det vil alltid ende opp med en eller annen form for rot. Ikke nødvendigvis kvadratrot, men det kan være tredje rot, fjerde rot, femte rot, og så videre. Så hvis du har x opphøyd i en halv, så er det det samme som kvadratrota av x. Men hvis du har x opphøyd i en tredel, så er det det samme som tredje rota av x. På samme måte, hvis du har x opphøyd i en firedel, så blir det x, sorry, det blir fjerde rota av x. Så det er rett og slett sånn vi har definert brøkeksponenter. Det er at den nevneren her,
Den forteller hvilken grad av rot vi skal ha her. Så, oi, nå er det nådd bunn på siden. Så, et eksempel kan jo være, hvis du har x opphøyd i 2 femdeler, så kan du skrive 2 femdeler som 2 ganger 1 femdel, og ved hjelp av vanlig eksponentregning igjen, altså at a opphøyd i b opphøyd i c, er lik a opphøyd i b ganger c, så kan vi jo gjøre det den andre veien. Sånn at her får vi x opphøyd i andre opphøyd i en femdel, som da blir lik femte rota av x i andre. Så det er rett og slett sånn vi regner med eksponenter som er på brøkform.